Vi har satt opp to temaer, Eivind Flå og meg, uten at vi egentlig har tatt så mye hensyn til hverandre i valget. Men når vi ser på det, så står det ganske godt i sammen. Eivind skal ta oss med ut på det stormfulle hav, og jeg skal forsøke å tale litt om å være på sikker grunn. Og livet vårt er i grunnen begge deler, ikke sant? Det er av og til krevende dager og opplevelser der det ikke er nesten landkjenning og fast punkt noen plass. Og samtidig så finnes det altså et ankerfest, en trygg grunn, som er tilgjengelig uansett omstendigheter. Jeg håper at det vi skal få dele nå vil oppleves som både ærlig i forhold til Bibelen og anvendelig og troverdig i forhold til det livet vi lever i hverdagen. For hvis bibelundervisning ikke lar seg anvende på hverdagslivet, så mangler to av veggene i huset. Dere som har sett programmet, dere ser at jeg har kalt temaet mitt «På sikker grunn», med undertittel «Glimt fra 1. Johannes brev». Og da vet du hvilket bibelavsnitt eller hvilket bibelskrift vi kommer til å være opptatt med i mine fire bibelvandringer. Det er naturlig nok da 1. Johannes brev. Og det blir altså noen glimt. Men jeg tror glimt kan være utrolig viktige og berikende. Dette er den første bibelvandringen vi gjør. Og det er kanskje litt overraskende, men vi skal lese de siste fire versene i 1. Johannes brev. Altså ikke de fire første, men de fire siste versene. I kapittel 5 fra vers 18 til 21. Og vi leser dette i Jesu navn. Vi vet at den som er født av Gud ikke synder. Men den som er født av Gud tar seg i vare, og den onde rører ham ikke. Vi vet at vi er av Gud, men hele verden ligger i det onde. Vi vet at Guds sønn er kommet, og han har gitt oss forstand, så vi kjenner den sanne. Og vi er i den sanne, i hans sønn, Jesus Kristus. Han er den sanne Gud og det evige liv. Mine barn, ta dere i vare for avgudene. Slik lyder Herrens ord. La oss be sammen. Jesus, vil du nå la oss, enten vi sitter her i lokalet, i et tilstøtende hus, på en nettside eller på en YouTube-kanal, hjelp oss, Herre, at vi gjennom minuttene foran nå får møte deg. Og la oss få oppleve å møte deg på en sånn måte at det berører oss djupt ned i hjertelivet vårt, i erkjennelsen, i samvittigheten, gjerne i følelsene, i hele vår personlighet. Herre, tal til oss på den måten som bare du kan, og herliggjør ditt eget navn imellom oss. Amen. Utgangspunktet for dette temaet og disse fire bibelvandringene er et russekort. På russekort kan det jo stå utrolig mye forskjellig. Fra de mest banale selvfølgelighetene til den klokeste livsvisdommen. Russekortet jeg ser for meg akkurat nå, det er omtrent nøyaktig 50 år gammelt. Det ble skrevet i Storbergen, av han som skulle ta eksamen artium, som det hette den gangen, det året.
En kar som etter hvert ble en av mine aller beste venner, og som døde alt for tidlig for ganske mange år siden. På russekortet sitt skrev Harald: «Bedre å være usikker på sikker grunn, enn å være sikker på usikker grunn.» Hørte du det? Bedre å være usikker på sikker grunn, enn å være sikker på usikker grunn. Og der har du altså temaet på sikker grunn. Vi leser i disse fire bibeltimene jeg har ansvaret for fra 1. Johannes brev. Dette er ett av de fem skriftene vi har i det Nye Testamentet, gitt oss av den mest beskjedne forfatteren i hele Bibelen. I skriftene sine nevner han ikke sitt eget navn med et ord. Vi får en slags følelse av at på alle måter så gjelder det for denne mannen ikke å kaste lys over sitt eget navn, ikke å fortelle om sine bragder. Han kaller seg bare for disippelen Jesus elsket. Men Johannes, kjærlighetens apostel, signerer likevel i måten han gir oss både Johannes evangelie, tre Johannes brev og Bibelens postludium Johannes åpenbaring. Han gir oss en sånn måte å skrive på at vi er ikke i tvil om. Dette er disippelen og apostelen Johannes sine skrifter, alle fem. Brevet vi har foran oss nå er sannsynligvis skrevet om lag 90 år etter Jesu fødsel. Det er i alle fall skrevet før Johannes' åpenbaring, og det er helt sikkert skrevet før Johannes' evangeliet, som sannsynligvis er det yngste skriftet vi har i hele Bibelen vår. Johannes' evangeliet ble nok skrevet av Johannes når han kommer tilbake fra Patmos, og noen av de ledende i menigheten oppfordrer han: «Johannes, du er en gammel mann. Nå må du tegne ned for oss, skrive ned for oss historien om Jesus, slik du opplevde den.» 1. Johannes brev er på en måte da det eldste skriftet som vi har av apostelen Johannes. Vi har tre brev, og dette er det desidert lengste. Å lese Johannes skriftene, det er noe helt annet enn å lese Paulus. Paulus er mannen med den klare tanken, den logiske tankerekken, gode resonemanger, en klar rød tråd, og aldri i noe brev er du liksom i tvil om hvor Paulus har tenkt seg hen. Med Johannes så er det helt annerledes. Han ligner mye mer på Salomo enn han gjør på Paulus. Hvis Paulus skulle ha skrevet kjærlighetens høysang, ikke sånn som den står i 1. kor 13, for den er det jo Paulus som har skrevet, men hvis han skulle ha skrevet kjærlighetens høysang sånn som Salomo gjorde det, høysangen, så lurer jeg på hvordan den hadde sett ut. Det gjorde altså Salomo. Hvis Salomo derimot skulle ha skrevet romerbrevet, så hadde nok det blitt helt annerledes enn det Paulus gjorde. Å lese Johannes skriften, og særlig brevene hans, det er, du vet aldri helt hvor han har tenkt seg hen. Leser du noe i en passasje, så vet du egentlig ikke helt hva som kommer i neste. Akkurat som kjærlighetsbrev ofte er. Litt sånn uberegnelige. Du vet aldri helt hva.
hva som kommer. Første Johannes brev er et vidunderlig kjærlighetens brev, ikke fra Johannes primært, men fra Jesus, egentlig. Første Johannes brev består av 105 vers, fordelt på 5 kapitler, og hvis du leser det i alminnelig lesehastighet, høyt for deg selv, så vil det ta deg et sted mellom 15 og 20 minutter. Da har du lest hele brevet fra A til Å. Jeg tror jeg bruker 16 minutter og 20 sekunder cirka. Så er jeg igjennom 1. Johannes brev. Hør nå, nå hadde jeg en utfordring å gi deg. Kunne du tenkt deg, ikke bare en gang, men faktisk flere ganger, kanskje en gang om dagen til og med, å gi Gud den hellige ånd 16 minutter og 20 sekunder, eller et eller annet sted mellom 15 og 20 minutter. Og så sier du, Herre, de neste 20 minuttene er dine. Berør nå tankene mine og hjertet mitt og personligheten min når jeg leser dette ditt levende ord, 1. Johannes brev, igjennom fra A til Å. Kunne du tenke deg det? Å gi Gud den hellige ånd om ikke mer enn 16-17 minutter av døgnet som teller 24 timer, og det er etter hvert veldig, veldig mange minutter. Og så skal du se hva dette kommer til å gjøre med det, for jeg er helt sikker på at lesningen av levende ord fra Gud, av et menneske med bevende, bankende hjerte, og en levende Guds hellige ånd, våken og virksom, det kommer til å resultere i at du berøres på et eller annet punkt, av et eller annet vers, på en måte du ikke har opplevd tidligere. Jeg bare gir utfordringen og kommer ikke til å sjekke opp om du gjorde det på avslutningsmøtet på søndag. Men prøv. Gi Gud en sjans, liksom. Når jeg nå leste avslutningen av dette brevet, de siste 4 versene, så er det en bestemt årsak til det. 3 ganger i løpet av disse 4 versene møter du 2 ord satt i sammen akkurat på samme måten. Vi vet. Vi vet. Vi vet. Ikke vi håper, eller vi velger å tro. Vi vet. Og hvis det er noe vi vet, da er vi på sikker grunn. Det er litt mer usikkert hvis vi håper sånn som vi gjør det på norsk. Jeg håper i alle fall det blir bra vær i morgen. Vi vet. Vet du, i løpet av disse 5 kapitlene så bruker Johannes dette ordparet 18 ganger. Hørte du det? 18 ganger. Vi vet, for at dere skal vite, og vite at, litt sånn i ulike varianter, men 18 forskjellige ganger bruker Johannes nøyaktig det samme uttrykket. Det er noe han minner oss på, så sier han, ja, men dette vet vi. Dette kan du være trygg på. Dette er å være på sikker grunn. For å være helt nøyaktig, en av gangene er litt annerledes. I kapittel 3 så skildrer Johannes kapittel 2, en som vandrer i mørke. Og da sier Johannes, vandrer vi i mørke, vet vi ikke hvor vi går hen. Så der har vi en sånn vet vi ikke. Men det er den eneste gangen hvor det brukes på en sånn negativ måte. Ellers alltid dette positive. Vi vet.
Vi vet. Vet du hva jeg har gledd meg til denne første kvelden? Denne første bibelvandringen her i bibeldagene våre på Frenabu? Jeg har gledet meg til å lese 7 enkle ord etter hverandre. Ikke bare én gang, men flere ganger i løpet av den tida jeg står her. Vi vet at Guds sønn er kommet. La du merke til at det står det i det nest siste verset i 1. Johannes brev? Sett en strek under de 7 orda. Vi vet at Guds sønn er kommet. Vi vet det. Nå har jeg lyst til å minne deg om noe som berører meg av og til, ikke alltid like djupt, men vet du, det er utrolig mange mennesker i denne verden som ikke vet det. En hel del mennesker, og vi snakker om mange millioner, de har ikke en eneste gang i livet hørt at Guds sønn er kommet. For det er ingen som har fortalt dem det. De har aldri fått tilgang på noen bibel. Det har aldri vært noen evangelist eller en hverdagskristen som har krysset deres livsveier. De lever fremdeles i den totale uvitenhet. Både at det finnes en person som heter Jesus, at denne Jesus er Guds enbårne sønn, og at denne Gudesønnen har gjestet vår jord og utrettet det viktigste og mest betydningsfulle noen i denne verden har gjort. De vet det ikke, for ingen har fortalt dem det. Og ikke bare slike som aldri har hørt, men vi har mennesker inn i vår egen familie, i vår egen nabolag. De er ikke langt unna. Jo, de har nok hørt Jesu navnet nevnt. De vet at det finnes ei bok som heter Bibelen, og at det finnes en del folk som tror at denne Bibelen er ei sånn annerledes bok enn alle andre. Men sjøl har de et sånt ikke forhold til det hele. De vet ikke at Guds sønn er kommet. Hva tenker du om det? Enten det nå gjelder disse som aldri har fått høre, fordi evangeliet har ikke vært forkynt på deres dialekt. Hva tenker du når du reflekterer litt på alle disse som midt i at de bor i et såkalt kristent land, likevel er totalt blinde for hvem Jesus er og hva Jesus har gjort? Hva tenker du om det? Jeg får en sånn dobbel følelse, og jeg tror kanskje du gjør det samme. På den ene sida så tenker jeg, kjære Gud, jeg er så takknemlig for at jeg virkelig fikk høre det. Så enkelt, så overbevisende, at i dag kan jeg si, jeg vet at Guds sønn er kommet, og han kom også for min skyld. Jeg fylles av en sånn takknemlighet, en sånn undring, en slags tilfredshet. Å, hvilken lykke! Men så er det en blanding av det. På en måte så er jeg både tilfreds, men så er jeg også forferdelig utilfreds. Og det som gjør meg utilfreds og urolig, det er, har ikke du et ansvar, Jan, for å dele med dem som ikke vet, så de kunne få vite? Det ville være en fantastisk frukt av disse 4 bibeldagene, hvis vi reiste hjem med forsterkede følelser i begge retninger. Takknemligheten til Jesus, at vi vet at Guds sønn er kommet, den var større enn den har vært på lenge. Og samtidig uroen og omsorgen og kanskje endog nøden for, ja, men dette må jeg dele med andre, hadde fått fornya kraft i livet.
Vil du streke under disse 7 ordene i Bibelen din i nest siste verset av 1. Johannes brev? Vi vet at Guds sønn er kommet. Det er altså mange som ikke vet det, men vi vet det. Og her får vi høre det enda en gang forkynt. Hvordan vet vi det? Hvordan kan vi være sikre på at det vi vet, det er sant? Bla fram til vers 13 i det samme kapitlet. Her har vi akkurat det samme. Det er gang nummer 13 uttrykket vi vet er brukt i dette brevet, så det er tjukt med sånne vi vet i siste halvdelen av kapittel 5 i 1. Johannes brev. Det er faktisk 6 sånne vi vet uttrykk bare i løpet av de siste 10-11 versene. Hør på vers 13. Dette har jeg skrevet til dere. Dette har jeg skrevet til dere for at dere skal vite. Abraham Thomsen skrev for mange tiår siden en sang med en hel haug med vers. Og det første begynner sånn. Hvorledes kan jeg vite at jeg er født av Gud? At synden min er sonet og synden slettet ut? Spør ei det gamle hjertet, det er bedragelig. Men se og les i Herrens ord, der svares skriftelig. Vi har fått det svart på hvitt. Gud har latt dette skrive ned i sin hellige bokrull. Nå vet vi det, fordi Gud har gitt oss det skriftlig. Folk kan si hva de vil. De som snakker annerledes om Jesus enn du hører her, og så sier de at det er ikke sånn det handler om. Jesus kom for helt andre ting. Vi trenger ikke tro på det, for vi har det skriftlig fra Guds egen hånd. Vi vet at Guds sønn er kommet. Vi vet det fordi det er skrevet i den levende boka. Vi vet det fordi det står i Bibelen. Skal vi gjøre noe litt overraskende nå? Skal vi prøve å sette oss i den stolen som tilhører Guds motstander? Altså djevelen selv. Og så skulle vi gjort en rådslagning og snakket med hverandre om, hvis vi skulle angripe Gud, og Guds sannheter, og Guds folk, og Guds arbeid og alt dette her, på det mest strategiske punktet, hvor skulle vi ha satt inn støtet da? Ja, det trenger vi ikke egentlig spekulere så veldig på. For vi skal ikke komme lenger enn til det tredje kapittelet i Bibelen vår, så møter vi en djevel som går til angrep på Gud, på hans skapninger, på hans tanker, på hans verden. Og kan du huske, det første spørsmålstegnet vi møter i Bibelen, det møter vi i kapittel 3 i 1. Mosebok. I kapittel 1 og 2 i skapelsesberetning og alt dette nydelige som er skildret om den gode begynnelsen. Det er ikke ett spørsmålstegn. Det er bare tankestreker og utropstegn hele veien. Men så starter kapittel 3. Har Gud virkelig sagt at? Og så gjør Satan det som han alltid gjør strategisk. Han vever sannhet og løgn i sammen for om mulig å få de som hadde et tillitsfullt forhold til Herren til å tvile på at det virkelig er sånn som Gud har sagt. Har Gud virkelig sagt at ikke dere må ete av noe tre i hagen? Det hadde Gud aldri sagt. Han hadde jo sagt at de kunne spise fritt av alle trærne. Det eneste var ett tre de skulle holde seg unna. Så Satan vever løgnen inn i sannheten og sår tvil. Meget effektivt.
Det har vært Satans strategi hele veien. Og i de aller fleste viktige diskusjoner, hvis en går litt under overflata, så ender det opp med dette. Hvordan skal vi forholde oss til det som står i Bibelen? I samlivsspørsmål. Kan vi forholde oss til det Bibelen sier om hvordan menneskene skal leve kjærlighetsliv sammen? At det er noe som er bra og noe som ikke er bra, det er noe som er rett og noe som ikke er rett? Kan vi forholde oss til det Bibelen sier? Eller er det gått ut på dato? Dette har jeg skrevet til dere for at dere skal vite. Det er derfor vi har bibeldager på Frenabu. Bibeldager. Det handler om å grave fram skatter ifra dette skattkammeret som heter Guds levende ord. Jeg sier enda en gang, tygg litt på denne setningen. Vi vet at Guds sønn er kommet. Jeg synes det er sånn en nydelig setning. Vi vet at Guds sønn er kommet. Ja, for vet vi det, og tar vi konsekvensen av det, tror vi det, setter vi vår lit til det, og lar vi vårt eget liv og fortid, nåtid og framtid være uløselig bundet til budskap om Jesus og Jesus selv, så er vi på trygg grunn. Enten jeg lever eller jeg dør, hører jeg Herren til. Vidunderlig. Vi vet at Guds sønn er kommet. Og så vil jeg i avslutningen av denne bibelvandringen gjøre deg oppmerksom på to forhold. For når vi sår inn sånne tanker som jeg begynner med nå, så kommer det til å styre tankene dine når du selv begynner å lese 1. Johannes brev. Her har du hørt, vi vet at Guds sønn er kommet, og når jeg nå sier i slutten og spør, hvorfor kom han? Og sier, det er i alle fall to svar på det spørsmålet. Så kommer det til å ligge inni deg når du leser. Og så kommer du til å fange opp et uttrykk her og et uttrykk der. Ja, men sånn er det. Vi gir Gud den hellige ånd en mulighet å arbeide på vår sjel, på vår tro, på vårt liv. Det ene som er svaret, hvorfor sendte Gud sin sønn til denne verden? Vi vet at Guds sønn er kommet, men hvorfor kom han? Ja, kikk nå i nabolaget til denne ene setningen i vers 20, i det nest siste verset. Vi vet at Guds sønn er kommet, komma står det, og han har gitt oss forstand, så vi kjenner den sanne. Vet du hvorfor Jesus kom? Han kom for å gi oss et bilde av Gud. Han kom for å lære oss hvem Gud er. Kan du huske fra det gamle testamentet når Moses og Israelsfolket fikk de 10 bud? Da fikk de 10 bud som ser helt annerledes ut enn de 10 bud som du lærte da du var konfirmant eller leser i katekismene. Det er ganske stor forskjell på de 10 bud, sånn som det gjaldt for paktsforholdet mellom Israel og Gud, og de 10 bud sånn som vi har lært det i dag. Og det trenger vi ikke beklage, fordi de 10 bud opprinnelig, de var en paktsavtale mellom Gud og hans folk Israel. Hvordan var det andre budet? Ja, det er liksom, du skal ikke gjøre deg noe bilde, står det, av hverken firbeinte kryp eller det ene eller det andre. Altså, Gud skal ikke avbildes. Det budet er knipset bort ifra tibudsrekka som du og jeg lærer, og som barnebarna våre lærer nå. Det andre budet er bare helt borte. Men så er det jo for dumt at vi kaller det for de 9 bud. Så da har en rent sånn pedagogisk gjort for å ta vare på de 10 bud i dag, så har en delt det siste budet i 2.
Slik at det som var det tiende budet i Israel, det blitt det niende og det tiende budet sånn som vi har det nå. Det der jo en hel sak som vi kunne sagt mye om, men det ikke mitt hovedpoeng. Det bare sånn det Men nå spørsmålet, hvorfor ga Gud Israel et forbud mot å lage bilder av Gud? Hadde vi dratt til Israel sammen, så skulle vi ha besøkt Knesset, Israels storting, og så skulle vi gått inn i en av de store foajene og stått foran et fantastisk tekstilkunstverk av Marc Chagall. Og dette svære kunstverket som flere meter bredt og noen meter høyt, det Marc Chagalls gjengivelse av hele Israels historie. Det noe du ikke finner på Marc Chagalls bilde. Det en antydning av å prøve å male Gud. Det helt fritt for noe forsøk på å male Gud. Den første som virkelig i verdenshistorien begynte å male Gud, vet du hvem det var? Det var Michelangelo. Når han i taket i det Sixtinske kapell laget The Touch. Hvorfor var det om å gjøre for Gud å gi et billedforbud? Jeg tror det to svar på det spørsmålet. Se på hvordan 1. Johannes brev avslutter. Det står ikke «Kjærlig hilsen, Johannes!» Eller «Nåde og fred være med dere!» Har du sett hva som står? «Mine barn, ta dere i vare for avgudene!» Amen. Det litt av et kjærlighetsbrev. «Mine barn, ta dere i vare for avgudene!» Amen. Vet du hva det egentlig står på gresk? Avgudene, det står E-I-D-O-L-O-N. Og så står det i flertall, så bøyningssendingen ikke O-N, det litt annerledes. Men Eidolon. Og tar du bort forstavelsen og bøyningssendingen, så står du igjen med fire bokstaver. I-D-O-L. Idol. Mine barn, ta dere i vare for idol. Eller idolene. Det verset på gresk lagd ut ifra verb å se. En avgud noe du fester blikket på, beundrer, imponert av, kan tenke deg å supporte, kanskje til og med tilbe. Det det du ser som i praksis får den plassen som den usynlige, levende Gud skulle ha. Ta dere i vare for avgudene. Pass på, slik at ingenting får plassen i stedet for den usynlige, levende Gud, din himmelske far, han du ikke kan se foreløpig, men som der likevel. Det var for avgudstyrkelsens del at de fikk budet, men det var en grunn til. Og det var dette, Israel, du skal ikke gjøre deg et bilde av Gud, sier Herren. For det bildet vil jeg selv lage når tiden inne. Vet du når Gud laget et bilde av seg selv? Vi vet at Guds sønn kommet. Vet du hva det fortelles om han? Han et bilde av Gud, den usynlige. Så for mennesker som aldri hadde sett den levende Gud, så sender Gud midt inn imellom dem en levende frelser, sin enbårne sønn. Og vet du hva han sa? Den som har sett meg, har sett Faderen, sier Jesus. Vi trenger ikke være i tvil om hvordan Gud ser ut. Se på Jesus. Vi trenger ikke være i tvil om hvordan Guds hjertelag Se hvordan Jesus Hvordan han oppførte seg. Hvordan han møtte folk. Den som har sett meg, har sett Faderen. Han har gitt oss forstand, så vi kjenner den sandrue. Vi vet hvem Gud Vi tilber Herren, vår Gud. Og vi vet hvem han Han er gjort kjent for oss i Jesus.
Vi ofte når vi skildrer tabernaklet og det som skjedde da Jesus døde på korset, forheng, ikke sant, som revnet midt etter. Vi veldig ofte opptatt med å si at det ga oss en ny og levende vei inn til Gud. Og det en nydelig sannhet. Men det en annen side ved det. Og det at den Gud som tidligere var der inne i mørket, utenfor vårt syns rekkevidde, nå forhenget revnet. Det ikke mørkt lenger. Gud bor ikke i det skjulte. Han har vist seg fram i korset. I Jesus han sier, dette meg. Så høyt har jeg elsket verden at jeg ga min sønn den enbårne. Så vil jeg bøye kne ved Jesu kors. Og jeg vet at gjør jeg det, så tilber jeg Gud. Vi vet at Guds sønn kommet. Og den andre grunnen skal jeg bare avslutte med uten å legge ut. Se i kapittel 3 og vers 5. Du kan bare begynne å glede deg til å lese gjennom dette fenomenale brevet. Her enda et sånn dere vet. 1. Johannes 3,5. Jeg håper du vet det som kommer her. Hvis ikke du vet det, så skal du få høre det nå. Dere vet at han, altså Jesus, dere vet at han åpenbart for å, ja, hvorfor? For å ta bort våre synder. Tenk, det var derfor han kom. Alle offringer og hele systemet i gammeltestamentlig tid hadde det fellestrekk at det kunne tildekke synd. Altså sørge for at Gud ikke så synden mer. Men offringer av okser og bukker og alt dette her kunne aldri bortta synder, sier Hebreerbrevet. Det kunne gi en sånn foreløpig løsning, men det var på en måte bare på kreditt alt sammen. Og så kommer Jesus. Vi vet at han åpenbart for å ta bort våre synder. De vekk. De kommer aldri til å bli kalt fram igjen. Bortta synd. Gjøre det som ugjort på en måte. Så helt forlåter Gud. Vet du hva jeg skulle ønske du gjorde i kveld? Når du kom for deg selv på rommet ditt eller hvor du skal henne, og blei alene med deg selv i det natten i ferd med å sige inn, så hadde jeg lyst du skulle folde hendene dine. Lukke øynene, det gjør du vel automatisk når du har lagt deg. Og så skulle du si, Jesus, jeg så takknemlig at jeg vet at du, Guds sønn, du kommet. At det var meg du kom for. Og når du kommer til meg personlig dag eller kveld og ber meg om noen ting. Herre, du skal være så velkommen. For jeg vet, det noen som bare vil meg godt, så det du. Vil du ta med deg disse 7 ordene? Vi vet at Guds sønn kommet. Vet du hvor vi befinner oss nå? På sikker grunn. Amen.